jeg trenger en grunn til å bo I Alta da, for jeg koser meg I Alta. Jeg har studert 2 år der nede på universitetet. Nå har jeg også et fag som heter for hundekjøring, og det veldig fleksibelt. Jeg kan jobbe ekstra mye hos Harald. Vi sitter mykt. Så etter finnmarksløpet så skal jeg skrive, sammen med 2 andre, skal jeg skrive en oppgave om hundevelferd. Så vi skal samle litt data underveis, og så skal vi se om vi får en bra oppgave etter hvert. Så du studerer nå? Jeg studerer nå, ja. Jeg tar noen studiepoeng opp I alt det her. Men som sagt, de så fleksible, så det går veldig bra. Hva synes du om at den muligheten finnes da? Veldig, veldig bra. Det mulig å kunne holde på med det man allerede har lyst til. I tillegg til at man kan få studiepoeng og få en utdanning. Mm. Veldig bra.